Men på Grini var det ikke trivelig, nei. Jeg kjenner på mye derifra, men det var noe at det var lite mat, og de slo og sju av bladelige. Så sette de nå opp i stort bilde på en kvisling der på veggen inn i skolen hos oss. Og det brukte vi, ja. Vi kastet blekk på den. Hva tror du, unga, tror du? Og det var liksom eneste dagen jeg skufta skolen. Jeg skufta den dagen. De fortalte at det var svalende på øynene. Vi hadde en liten pistol, og den var, hadde vi jo veldig, veldig strenge ordre å ikke bruke. Jo, men han har en historie. Jeg hadde hørt så mye, så jeg kunne fortelle det. Da kommer vi jo sitte en del i morgen til. Det er mye historie for meg. Han er gjennom tiden.